Hei. Berit Hovland er innkjøpsleder i Kristiansund kommune. Når jeg snakker om vi, så kommer jeg nok til å snakke litt om Kristiansund kommune og litt om innkjøpssamarbeidet. Det hender jeg går litt sånn i sur. Jeg tenker jeg skal starte litt med å fortelle hvor vi er hen. De klikker her, skal vi se. Nordmøre interkommunal innkjøpssamarbeid og Kristiansund kommune ligger på Vestlandet. Vi har innbyggertall på 770.000 på Nordmøre og i Romsdalen, som er med i vårt innkjøpssamarbeid. Og den største byen er da Kristiansund. Det er ca. 24.000 innbyggere i Kristiansund, og vi er veldig lokalisert tett selve sentrumsområdet, slik at elbil er godt egnet. De andre kommunene ligger litt lenger ut. For at vi skal komme dit, må vi ta ferge, eller vi må kjøre gjennom bom. Og noen av de kommunene har også sentrumsnære områder hvor elbil er godt egnet. Statusen vår i dag på elbilene er at vi har kjøpt inn 19 biler totalt. 18 av de er kjøpt inn nå i år. Fikk den første levert 27. mars, hvis jeg ikke husker helt feil. Og vi har fått spredt det på flere kommuner. Blant annet Sunndal, som har mye hjemmesykepleie sentralt. Og elbilen fungerer godt der. Bakgrunnen for at vi startet med å vurdere elbil, var rett og slett at vi hadde en leiebilavtale som gikk ut. Vi har 12 kommuner i innkjøpssamarbeidet, men det er 8 kommuner som har vært med på leiebilbiten. Vi hadde over 120 biler. Det er stort sett biler til hjemmesykepleie og lignende. Vi fikk signaler fra markedet om at vi hadde så stor portefølje at markedet sleit med å serve oss. Så vi så etter måter å gjøre det mulig for leverandørene å levere til oss. Enten måtte vi dele opp kommunevis i forhold til regioner, eller så måtte vi tenke nytt, og da begynte vi å tenke litt elbil. Det er en måte vi kan redusere volym på, med at vi i tillegg kjøper elbiler, noe som teknologien har begynt å komme dit, at vi føler at det er fornuftig å kjøpe elbiler. I tillegg så har vi også en energi- og klimaplan som da understøtter det at vi skal tenke litt nytt og miljøvennlig. Men et av de punktene som jeg synes var veldig viktig, var jo det at kommunen har et samfunnsansvar. Og spesielt i Kristiansund, hvor vi har tunnel, ferge, eller tunnel for å komme oss ut av byen. Og vi har veldig mange som kommer reisende for å jobbe i Kristiansund, som må betale bom. Så var det å legge til rette infrastruktur for innbyggerne også viktig, da. En del av den biten vi tok inn. Hos oss var det egentlig innkjøp, sammen med faggruppa på leiebilbiten, som tok initiativ. Vi vurderte ulike muligheter utifra hva vi hadde hørt andre kommuner hadde gjort. Trondheim kommune kikket vi på. Vi kikket på Sandefjord sin utredning. Vi hadde dialog mot Bergen. Vår utfordring var at vi har ulike kommuner med ulike behov i forhold til nærhet til verste og krav til service og så videre. Så der må vi på en måte komme frem til kompromiss. Vi klarte det. Vi gjennomførte konkurransen med mye med bistand av Bergen i forhold til at de hadde et godt konkurransgrunnlag vi tok utgangspunkt i. Vi fikk inn 2 tilbud, slik at vi hadde jo konkurranse. Vi kunne ønske mer, flere tilbud, men sånn sett vi var i hvert fall fornøyde med det vi hadde fått. Utfordringen vår var at vi signerte jo kontrakt akkurat når prisene droppet. Så der, men vi kom heldigvis greit ut av det etter vi hadde en ryddig leverandør. Men det er utfordringen når vi går ut ved konkurranse i det offentlige. Det tar tid, og så skjer det jo ting i markedet. Så, men vi føler at det gikk fint. Vi besluttet å kjøpe momsregler i utgangspunktet her også. Ja, jeg har gått gjennom mye av det her, ser jeg. Jeg har ikke drømt å gå forbi i sted. Så det jeg kan på en måte si i forhold til det vi mener som er faktorer for å lykkes. God informasjon og opplæring, det skaper trygghet hos brukerne. Det tror vi er kjempeviktig. Vi har jo hatt 5 kommuner å forholde oss til, slik at vi har på en måte vært avhengige av å ha de ressurspersonene derifra. Det har vært folk som sitter ute i produksjon. Når vi da fikk overlevert bilene, så var vi sammen med leverandør og hadde overlevering
opplæring med brukerne, med prøvekjøring. Den tryggheten den fikk, den var kjempeviktig. Vi var ganske ærlige om hva som var, så fordeler, men også hva som var utfordringer i forbindelse med elbilbruk, i forhold til hvor begrensningene lå. Vi var så heldige at vi har en leverandør som er aktiv og går ut mot brannvesen og gir opplæring. Og der sendte vi også interne mekanikere, for vi ønsker å bruke de mekanikere vi har internt i kommunen i Kristiansund, til å ta en del av den servinga. Det er en prosess vi jobber med, da, men derfor er det viktig at de er involvert. Og det, vi hadde faktisk med mekanikere på prøvekjøring tidlig i prosessen, sammen med brukere. For det, vi på innkjøp kan ikke alt om det her, så vi trenger den bistanden. Vi har også vært ganske nøye med hvordan enheter som har fått lov til å få ta i bruk elbilene. Det har vært avklart med enhetsleder før anskaffelsen. Og vi har sørget for at det er biler som passer godt inn i produksjon, slik at vi er sikre på at dette skal på en måte gå bra. De enhetene som har det i produksjon er hjemmesykepleie, IT, psykisk helse. Slik at, og vi har også fått en administrasjonsbil, da, som da alt fra rådmann og ordfører og oss andre på rådhuset får lov til å bruke. Og det er også en kostnadsbesparing i forhold til når vi bruker kjøre til nabokommuner med tunnel og bom. Tankene våre fremover, da. Vi har fått 10 elbiler i Kristiansund. Vi fikk dem i mars, slutten av mars. Rett før påska, rett før snøværet kom. Vi var så heldige at vi hadde heldigvis fått på vinterdekk. Fornuftige forhandlere som presiserte at det var fornuftig. Vi hadde ingen problemer i snøværet i påska. Vi har ikke så lang drifterfaring. Vi har ikke hørt om en uhell så langt. Noen stopper noe sånt. Vi har på en måte sagt at vi skal teste det her et år, se hva som skjer, ta inn i vurderingen hva gjør vi har med den bilparken vi har. Alle andre i kommunen har drevet og kjøpt, mens hjemmesykepleien også har drevet og leid. Så vi må på en måte vurdere noe om kanskje teknisk må vurdere andre alternativer. Det er jo litt utfordrende, da, men derfor er det så viktig å vise at det her lykkes vi med, de her bilene. Og erfaringene fra brukerne er det er konkurranse om de her bilene. Så langt i hvert fall. Og dem vi trodde skulle være skeptiske, har vært veldig positive. Vi kommer til å jobbe med å få på plass ladestasjoner, og da hurtigladestasjoner, for vi ser at når du kommer fra ytre strøk, som da kan være en timel utenfor Kristiansund, så må det ha hurtiglading, for vi har ikke 8 timer lenge møter. Så vi er rett og slett nødt til å ha det for å motivere dem til å bruke den bilen på transporten inn til møtet til Kristiansund. Og som regionsenter så er det veldig mange møter med rådmenn og ordfører og andre som er i Kristiansund. De sier i Surnadal kommune på Indre at det er i hvert fall 2 eller 3 biler hver dag som kjører til Kristiansund i møter. Så at hvis vi hadde fått dem til å bruke sin innkjøpte elbil på møter, så tror jeg vi hadde kommet langt. Men da må vi ha hurtigladestasjon. Vi har for øvrig det lokale energiverket da, som har bygd ladestasjoner på, alle, ja, på 4 regionsenter rundt Kristiansund, slik at det er uproblematisk for oss å komme oss dit. Så vi skal jobbe videre, men vi skal gjøre noen erfaringer med de her bilene. Og vi tror nok at en av faktorene for at vi har kommet så godt ut av det med oppstarten, er at vi har hatt en dyktig leverandør som har vært med ut på kommunene, og som på en måte har sett brukerne og hjulpet oss på en måte og gitt dem den tryggheten. Da. For det tror vi er viktig for at vi skal lykkes med det her. Da. Det var det jeg hadde.